Nå har Stavkroa 2.0 endelig åpnet. Vi har fått dobbelt store lokaler og mer kapasitet til å ha flere folk. Vi har gode smittevernsregler, og så hadde vi god plass mellom alle sammen. Og selv nå med korona så er det dritfett. Stavkroa er jo den beste afterskien jeg har vært på.